Øvlige kjønner. Ja, jeg tipper altså, ikke basta sånn jeg kom for her, men jeg kom dette for for. Nei, Gott du kunde komma till Launar. Du vill ju ha i bänken och i telefonen. Det var bara en dröm. Du säger det var det inte. Ja, det var en dröm. Som du en arbetsgivare, man vet om du är klar att utföra ditt arbete som hemmasjukrassistent. Är du färdig och tullig att till arbete? Nej. Nej, jag är klar. Du säger... Du vill åter till Holland. Ja, akkurat vakna i var övrigt. Jag vill gärna ha det av fram. Hur så gånger av ötne? Vad säger hon då? Jag är så gott. Hon har några viker efter ganska. Eller det är. Okej. Gäng där några länka turer. Fata friska luft. Det är gott för sin. Hej, hallå. Hur så var tur? Vad fint. Hur ser hon då? Hon svälta över inne senast. Du tack för hjälpen. Det var så lite. Du vet, du kan alltid ringa till mig hvis det är en RF. Tack. Fäckst du henne? Du var så gott att du ska dricka. Fäckst du henne? Vakna i natt. För ur sjöntjene. Jag vet inte hvor. Men jag måste inte ut. Det var böla myster ut. Men så sa jag att lite skepelse kom emot mig. Det var lika som akkurat ältet da. Akkurat mist. Jag lät vinda i upp. Och lovade jag någon inom. Men så var han borster. Det måste ha drömt. Det är inte några drömmar. Hygg, vinter en upp.
Gjør så vel. Nei, jeg kan ikke tenke imot det. Ikke tvattla. Du har bruk for noen ekstra. Jeg finner henne fra mamma Det er min. alt for meg. Mamma min skal ikke ha henne. Og jeg vil ungar arvingar. Hør du bad? Nei. Første fer. Jeg aborterer jeg. Da var det jo 14. vik. Bokeren var skjønnelig. Og jeg tjekk i strammen kjøl. Så ødel skulle du suttja da. Og Håkon. Han var så pava stolt. Det samme hendte jo hele 6 ferer. Håkon var fra meg. Da lakne sier at jeg måtte takke lumøren. Jeg har jo kjent så igjen da. Men nå var det ikke noe sant. Sjukan er langt og sprøtt seg. Jeg vil alltid være benjen. For jeg dødde jo ensam. Du måste ikke lata meg dødde jo ensam. Nei. Folk, de lever vujere og tar av badene. Vi baden leser. Vi dodger bare. Torda. Torda, svev du?
sikla med havnar? Nei, hva sikker nei, han sier fra Kåland storm. Det er her rongan vi. Skal jeg bedre ikke kaldt hos et eller annet, hva sikker nei for henne igjen? Hør, hvis vi sikla nå, så nå har vi det sikkert Arne Øtten, og så nå har vi det etter. Nei, hva sikker, vi kunne ikke sikle det at han sier fra stormen. Men jeg må til havnar. Nei, det blir ikke til. Men jeg må i om. Hvis jeg betalte der, sender Eika for det. Nei, det blir ikke til. Vi kunne ikke sikla mer. Hva sikker, vi sikla etter morgen. Men du skiler ikke, jeg må av sted Hva sikker, kom etter morgen. Ja, vi må for om nå. Jeg kan ikke etter her. Kom etter morgen, da fer vi. Nei, vi får ikke annet tur i om, og så... Sikla morgen, kom etter ta. Kom for morgen. Vi må færre ifra. Vi må først det. För jag död. Vi må stå nå.